Heidi Røneid, velkommen til Pokerprat. Tusen takk. En glede å ha deg med i vår lille podcast. Ja, det må vi jo si. For folk flest så jo du definitivt et kjent TV-fjes, men kanskje ikke mest med poker. Nei. Vi snakker om et annet bordspill, sjakk. Litt mer snobbete, kanskje. Ja, man kan jo kanskje si det, at sjakk den snobbete fetteren til poker. Det litt mer snobbete, det det. Men... Ja. Intellektuelt highbrow kontra poker, kanskje? Det veldig vanskelig å si, fordi... Sjakk jo, altså ja, det snobbete, men det også mange, det jo også en arbeider, altså sånn tradisjonelt sett i klubben i Oslo, så har det vært arbeiderklubben Stjernen på Grünerløkka hvor jeg spiller, og så har du hatt OSS, Oslo Sjakkselskap, hvor det har vært mye advokater og litt mer snobbete folk. Nå må jeg passe på hva jeg sier. Så må man jo kunne si at proletariatets høyborg i det gamle Østeuropa var jo definitivt sjakk veldig, veldig stort. Ja. Og fortsatt den dag I dag. Ja, ja det mulig å finne noe man kan kritisere internasjonal sjakk for. Det ikke vanskelig. Men det jeg tenker på når dere innleder med dette her for vi vet jo alle hvordan pokerspillere Jeg vet hvordan jeg Jeg spiller perfekt poker, men har veldig uflaks. Hvordan tror du det hadde gått hvis pokerspillere gikk over til sjakk og ikke hadde noen unnskyldninger lenger? Det som er vondt med sjakk jo at... Altså, du har ingen unnskyldning hvis du taper. Ja, du kan si, jeg følte meg litt dårlig I dag, men det som skjer på brettet, det bare hvor godt du klarer å tenke. Og all informasjon jo kjent. Så det jo en, kan man si, en ulempe hvis man taper. Men jeg spilte et parti I forrige uke, hvor jeg sto så bra, og så satt jeg og tenkte, nå jeg så glad for at dette sjakk og ikke poker. For hadde jeg hatt en tilsvarende stor stack som det jeg hadde bra stilling på brettet, så hadde det vært, kunne jeg likevel bare tapt alt. Ja. Nå var det bare å holde tunga rett I munnen og komme inn mot. Så det lettere å unngå ugli I sjakk? Ja, men man har jo litt gli I sjakk også. Du kan jo tape over lang tid, men da det jo ofte kanskje mer mentalt at ikke du tror på deg selv, at du ikke klarer å konsentrere deg. For du må jo klare å være til stede og gå dypt ned i spillet, I partiet. Ellers så har du ikke sjans. Så hvis ikke du får til det, så... Det kan man kanskje se litt ugly, men aldri uflaks. For en spiller på mitt nivå, da, så problemet ofte at jeg har lyst til å gjøre neste trekk, for det så gøy, og da gjør jeg det på bussen, eller mens jeg står I kø på butikken og venter på å betale, og sånne ting. Og hvis jeg da ligger litt godt an, så klarer jeg å rote bort det veldig raskt. Ja, det veldig typisk. Typisk at man gjør noen trekk på et sånn langsjakkparti på mobilen på kvelden, når man har vært ute for eksempel, og våkner neste dag, og tenker, hva I alle dager? Jeg jo den som da ikke har problemer med dette her sånn, for jeg vet hvordan brikkene beveger seg på sjakk, og det det. Ja. Så jeg hadde tapt, hvis det noe der ute som har lyst til å bygge opp selvtilliten I sjakk, og lyst til å vinne lette sjakkpartier, så kan jeg godt stille opp. Mm. Det ikke noe problem, så det, nå kan jeg hjelpe deg, Roy, med å bli en bedre, du blir ikke en bedre sjakkspiller, men du kan... Få litt selvtillit, da. Ja, det hadde du trengt. Da satser vi store penger. Men hvor god du I sjakk? For jeg har sett time etter time, men jeg får ikke med meg alt, og du har sikkert svart på det nesten hver sending. Hvor god du I sjakk? Jeg har cirka 1700 I rating I langsjakk. Så hvis du tenker av de som spiller I klubb I Norge, og hvis du deler de I tre, så jeg sånn cirka akkurat på linjen for hvor den går til da, den øverste tredjedelen. Ja. Så litt over gjennomsnitt en klubbspiller I Norge. Hvor god du I poker? Det litt vanskelig å si, for I sjakk så har vi jo rating, så du får jo et tall som sier hvor god du etter hvem du har vunnet og hvem du har tapt mot. Så jeg har jo ikke noe tall I poker, men jeg ganske dårlig. Men jeg blir bedre, jeg øver masse. Hvordan startet det med poker for din del da? Jeg spilte på universitetet da jeg studerte I England. Da spilte vi femkortspoker og hadde glass med penis som vi spilte jeg og to kamerater. Og da bodde vi I en blokk hvor vi hadde vært vårt soverom og alle delte bad og kjøkken. Så pleide vi å møtes der og spille. Og så spiller jeg jo ganske stramt. Jeg spilte ganske stramt da også. Så jeg klarte å fylle opp glasset mitt ganske mye av vinduet mot han ene, som tok veldig mye fra han andre. Så det gikk jo greit. Men ellers så var jeg også med I et spill-TV-program for noen år siden, som het
sett Det store spillet, hvor Sverre Krog var ja. Programleder. Og der, der var jo poker ganske avgjørende, for det var de som ikke hadde gjort det veldig bra, måtte spille poker, og den som gjorde det der røk ut da. Så det var første gang jeg satt ved et ordentlig bord og spilte, ja. Ja, spilte poker sånn som man gjør i dag. Er det noe ved spillet som, altså noen felles trekk med sjakk? Kan du hente ut noen av ferdighetene dine sjakk i pokeren? Man kan jo i poker tenke fremover, og det er jo veldig bra i sjakk. Og det er det som jeg vil si er styrken min i sjakk, for jeg er ikke så god i åpningsteori, men jeg synes det er veldig gøy å tenke, planlegge, se hva som skjer, og klare å gå ganske dypt der for mitt nivå. Men jeg har ikke vært så god. Det er først nå at jeg har begynt å bruke det i poker, og prøve å tenke, ok, dette er henne, og dette skal jeg gjøre hvis. Hvilke fordeler, eller altså, hva kan man ta med seg fra sjakk til poker, og hva kan du eventuelt ta med deg fra poker til sjakk? Er det noe man kan tjene på å spille begge deler i? Altså, som man kan ta med seg av... Jeg tror man får bedre spillforståelse av alle spill man spiller. Det er noe man kan hente. Men etter at jeg har begynt med poker, der jeg ser jeg har blitt bedre, er i bridge. For jeg spiller bridge også, med faren min. Interessant. Ja, og der er det jo sånn at man ofte må du finne ut av hvem er det som har damen, for eksempel, når man skal ta et stikk, da, og så sitter den til venstre for deg eller til høyre for deg. Det kan ha ganske mye å si. Og etter at jeg begynte å spille poker, så har jeg blitt så mye bedre på å lese andre spillere. For det har jeg jo ikke trengt i sjakk i det hele tatt, for det er litt sånn samme hvordan den jeg spiller med ser ut. Men så i bridgen så klarer jeg å se på disse jeg spiller mot, og så bare, ah, det er du som har den, jeg vet det. Og så spiller jeg omvendt. Og det har jeg fått riktig på helt sånn utrolig mange ganger etter at jeg begynte med poker. Så hvis du skal bli god i bridge, så må du først være god i sjakk og øve ganske mye med poker. Ja, det er mange bridge-spillere som er veldig gode i poker. Og det er jo faktisk ganske mange sjakkspillere, eller mange pokerspillere som er gode i sjakk. Ja, jeg tror nesten det er liksom alle er familie. Det er jo familiært, altså du er glad i spill. Men er det sånn, kommer du fra en familie hvor man alltid spilte amerikaner og kanasta og kasino på hytta og sånn ferien og... Ja. Vi har spilt veldig mye spill, veldig mye amerikaner. Hver eneste gang vi treffes, så spiller vi spill, og alle mulige spill. Og det er ganske mange som er veldig glad i å vinne i min familie, så det har gått litt... Ja. Tvungentrumf eller ikke tvungentrumf i amerikaner? Hva er forskjellen på det? Så hvis du er tom i en farge med tvungentrumf, så må du spille trumf hvis du har det. Hvis ikke, så kan du da, hvis du ikke har tvungentrumf, så kan du da porsjonere det ut. Ja, da spiller vi ikke tvungentrumf. Akkurat litt sånn enkelt, ja. Åja, er det enklere? Nei, det jeg har ikke hørt om, jeg har ikke hørt om det før. Men familien, er det mor og far og bror og søster, eller hva, fortell, og hvem er den dårligste taperen? Når det er familien rundt bordet? Vi er fire barn, og mor og far. Og særlig faren min, jeg og den eldste broren, jeg er eldste av han som er etter meg, er nok de dårligste taperne, og de som det betyr mest for å vinne, og som satser alt. Så jeg har han broren som er nest yngst. Han er sånn at han ikke alltid orker å spille. Han er veldig god i spill, men han orker ikke, for det blir så intenst. Såpass, ja. Ja. Hvem vinner oftest da? Det er litt forskjellig. Det kommer an på hva vi spiller. Jeg synes selv at jeg vinner mye. Vi får ikke faktasjekke svaret ditt her nå, så du så ganske fritt. Det som er litt irriterende er at den yngste broren min som spiller lite vinner veldig mye når han er med. Så hans vinnerprosent er veldig høy. Ja. Kombinert med at han ikke bryr seg så mye, det må være fryktelig irriterende. Det er veldig irriterende. For de som hater å tape. Hvem er den dårligste vinneren? Det er faren min. Han er ertet veldig. Veldig. Og jeg er nok den dårligste, ja, jeg er nok den aller dårligste taperen, tror jeg. Vi vet jo at du kan veldig mye om sjakk, og du har allerede bekreftet dette selv. Vi har sett deg på TV, men hvordan er det å kommentere? Altså, Magnus Carlsen spiller jo sjakk på et ekstremt høyt nivå. Hvordan er det å kommentere noen som er så god? Det er jo, for han er jo så god at det er veldig vanskelig å forstå hva han tenker, og hvorfor han gjør det han gjør. Og det har jo vært mange situasjoner hvor alle tror at det er remi, for eksempel, og så ser vi at plutselig så vinner han likevel, og han får til sånne små justeringer som gjør at motstanderen gjør en liten feil. Og det er jo veldig vanskelig for andre å forstå.
Men så tenker jeg at det handler jo mye om å gjøre det interessant, og tenke på hva de hjemme lurer på. Mm. Og NRK har jo tatt et valg om at vi har lyst til å være for bredden. Det er mange som ser på som kanskje ikke engang vet hvordan brikkene flyttes, eller kanskje vet akkurat det, men som synes det er spennende likevel. Så det er mer det å finne ut av hva er det som er spenningen, hva er det som det handler om på brettet nå. Er det en bonde, for eksempel, som kan bli avgjørende, og følge den over lang tid, da? Jeg har jo vært journalist i noen år, så jeg vet jo hvor mektig på en måte NRK er, fordi alle nordmenn ser på NRK. Hvordan har livet ditt forandret seg noe av etter at du på en måte ble allemannseie? Ja, det har jo forandret seg en del. Det har jo det åpner jo veldig mange dører når man først har vært synlig i NRK, for da har på en måte NRK gått god for deg, og det gjør jo at det blir mye lettere å jobbe andre steder også. Jeg er jo freelancer, så det har helt klart hatt mye å si, og så får du jo være med på mye morsomme ting som man ikke hadde fått være med på hvis ikke jeg hadde vært med der. Så, ja. Hvordan er det å gå gatelangs? Det er veldig greit. Ja, det er, blir du stoffet ofte? I Oslo så er folk veldig høflige og greie. Altså, det er ingen som... Jeg tror aldri jeg har blitt stoppet i Oslo. Nei. Altså, folk er jo greie overalt. Og så er det litt vanskelig, for du ser jo at noen ser på deg. Men så er det sånn, er det fordi at jeg ser rar ut? Eller er det... Man vet jo ikke hvorfor, da. Nei, men ofte er det... For det merker jeg selv når jeg ser noen kjendiser. Så første instinktet mitt er, kjenner jeg den personen? Hvor? For jeg husker ikke hvor jeg kjenner dem fra. Så det tror jeg ofte kan være det du ser, at folk lurer på om de kjenner deg personlig, om du burde hilse, eller om det ikke er naturlig å stoppe og hilse. Og det skjer ganske ofte når jeg treffer folk, og så sier de, ja, vi har møttes før. Og så tenker jeg, har vi det? Og så vil jo ikke jeg si, nei, vi har ikke, men du har sikkert sett meg på TV. Jeg kan liksom ikke... Fordi hvis man gjør det, så plutselig sier de sånn, nei, vi møttes i bursdag hos Karina, og da er det veldig flert, så det kan man ikke gjøre. Men det skjer ofte at, ja, det skjer jo hele tiden, at folk sier, har vi ikke møttes før? Ja, også gunstig å slippe å få den i sosiale medier, at du svarte sånn, nei, du har sikkert sett meg på TV. Ja. For det er sånn som noen fort twitterer om. Ja. Vi har jo også gitt deg noen spørsmål i forkant, eller ett spørsmål, som du fikk lov til å tenke litt på. Hva er det som skremmer deg? Det er ganske mye som skremmer meg. Jeg synes det er skummelt selvfølgelig nå som alle er opptatt av, klima. Jeg synes at det er få som gjør noe. Altså det er mange som vil gjøre noe med det i sitt eget liv, men det er få politikere som faktisk gjør noe som har noe å si. Det er veldig liten vilje til å endre på toppen. Det synes jeg er veldig skummelt, og jeg er redd for at det er for sent. Men jeg har jo ikke barn, så... Ja, det hadde jeg hatt barn, hadde jeg sikkert stresset enda mer med det, men det er jo synd hvis, ja, det skremmer meg hvilken vei det kan gå. Og så er jeg litt optimist, altså jeg håper at vi klarer å selvfølgelig finne på noe lurt som fikser det. Ja. Og så blir jeg ganske skremt av, jeg har nettopp hørt på den der svenske podcasten Dystopia, og der er det jo veldig mye som man kan bli skremt av. Ja. De tar for seg alle sånne negative fremtidsscenarier, og hvordan det vil påvirke livene våre. Men jeg er også ganske skremt av sosiale medier, av den type, fordi hvordan Facebook siler ut de tingene jeg er opptatt av, sånn at alt jeg ser, alle nyheter jeg ser blir delt, alle poster, oppdateringer, er så like mine egne meninger. Altså det synes jeg er veldig skummelt, at man blir veldig lite utfordret og veldig treffer lite nye folk og diskuterer med noen som mener noe annet enn deg på sosiale medier og ser den type ting. Og at jeg får litt sånn feilaktig bilde av verden. Fordi det er jo ikke sånn som det er i min newsfeed. Og kanskje også vel så interessant for oss som liker å tro at vi er smarte, at alle andre opplever at de ikke blir utfordret. Ja. De som ikke har skjønt like mye som deg. Ja, men det er jo, og så merker man jo også at de meningene man har blir jo forsterket hvis ikke du snakker med noen som er uenig med deg, og bare, eller bare blir hauset opp da, mer og mer, enn å kanskje si at det er ikke så svart-hvitt. Der har jeg en sånn regel jeg prøver å minne meg selv på, at jeg lærer ingenting av å snakke med noen som er enig med meg. Mm. Lærer ingenting av det. Det er egentlig helt uinteressant. Ja, men det er veldig lurt. Det blir veldig uenig med deg, Ira.
Men da kan jeg sitte her litt til. Da kan du sitte her litt til. Det var enda godt. Heidi, nå skal vi jo snart ha gått til Dublin. Eller du skal i hvert fall snart ha gått til Dublin. Er det første gangen du skal til Dublin og spille poker? Ja, første gang. Er det det, ja? Har du spilt poker NM i Norge tidligere, eller er det ditt første Norgesmesterskap? Jeg begynte å spille for 2 år siden, så jeg var i Stokke i høst. Så det var veldig, veldig gøy. Og folk har jo snakket om Dublin helt siden jeg begynte. Men det koster jo litt å dra dit, og det koster litt å spille de turneringene. Så, men i år så skal jeg dra, og jeg gleder meg veldig. Ja, drar du alene? Drar du sammen med noen? Er du en del av en gjeng? Hvordan? Jeg drar sammen med Ylva, en som heter Ylva, som var hun som kanskje har lært meg mest poker. Ylva Thorsrud, jeg mener. Ja, Ylva Thorsrud. Så vi skal dele rom i Dublin, og hun har jo vært der 13 år, tror jeg. Så hun, nei, ja. Eller har vært i NM da i 13 år. Hun kjenner alle. Ja. Alle kjenner Ylva, og Ylva kjenner alle. Og så er hun ganske sosial, så det blir nok en bra tur. Ja, brutalt sosial er jo Ylva kjent for å være. Hvilke eventer skal du spille? Jeg skal bare spille ladies forløpig. Ja. Og så kanskje, altså sideturneringer. Jeg hadde veldig lyst til å spille main, men jeg hadde håpet at jeg skulle vinne en billett på en eller annen måte. Men kanskje det er noen sponsorer som hører på podcasten her? Ja. Men, altså, men vinner du ladies, så har du jo råd til å spille main. Ja, hvis jeg vinner ladies, så skal jeg selvfølgelig spille main. Men da må jeg gjøre det ganske mye bedre enn jeg har gjort før. Men hva slags forventninger? Har du vært i Dublin før, eller har du vært i Irland før? Hva slags forventninger har du til turen? Jeg synes jo Stokke var helt fantastisk, så jeg tror det blir veldig gøy, fordi alle sier jo at Dublin, uansett hvor høye forventninger du har, så er det enda bedre. Ja. Så, det er riktig. Ja. Så jeg tror, jeg har vært i Dublin før, men da var jeg sammen med en venninne på besøk hos hennes foreldre, så det var litt en annen tur da, enn denne turen her. Så det blir gøy. Planen er å komme litt inn til Dublin by også, og se litt rundt der. Ja, for det var neste spørsmål da. Blir det bare poker, eller blir det litt turistliv også? Det blir turistliv. Jeg lærer mye poker nå, så jeg går jo kraftig underskudd, så jeg kan ikke spille hver dag, fordi da det blir for dyrt. Ja. Men jeg har jo dekket NM i årevis, ikke de siste årene, men så jeg har vært ofte i Dublin eller Riga og Nottingham uten å spille main, og det er jo like, nesten morsommere, for folk er så hyggelige. Altså, det er den der familiære greia av at alle er sånn brødre i ånden, eller søstre i ånden, fordi man må dit for å gjøre noe som blir sett litt ned på her. Så du får en sånn fellesskapsfølelse, så hver, uansett om det er vilt fremmed menneske, så er det bare å sette seg rett ved siden av, så er det bestevenner på 5 minutter. Det er sånn jeg opplever poker-NM. Ja, det er veldig mange hyggelige mennesker som spiller poker. Man blir veldig godt tatt imot, så det er jeg er ikke bekymret for det. Nei. Jeg dro ut til Stokka alene, og hadde rom alene, og hadde ikke planlagt noe egentlig med noen, men jeg visste at det var noen som jeg kjente som skulle. Og tror jeg spilte sånn, kanskje 8 timer poker, og var der i 5 dager, og det var helt fantastisk likevel. Ikke sant? Ja, hadde det vært like bra hvis det hadde regnet hver dag? Jeg var ikke så mye ute. Må jeg innrømme, altså ute, uten dørs. Heidi, det har vært en glede å ha deg her i podcaststudiet vårt. Tusen takk for at du kom. Og så må vi ønske deg ekstra masse lykke til under Levis. Tusen takk. Det blir bra.